Kom igjen, nå klarer vi dette! Kom igjen! Konklusjonen vel at vi fire mann for jobb I hele påskeuka. Det tøl I systemet som ingen har tenkt på det overbevist om. Den ruta dette sammen på første slag. Shit, faen! Hva det som skjer? Vi skal jo ikke være her, nei! Hva er det som skjer? Hei! Lukk opp døra! Det brann. Det brann som pågår på Norge Bank. De gærne guttene I gang. Herre! Dere holdt deg inne nå, for folk er blokkert inne. Der banken, der raneren. Begynn å skyte!